Hei folk, velkommen tilbake til en ny vlogg på Misundo og alle plasser. Jeg tenkte å starte introen egentlig på rommet mitt, men med tanke på at jeg alltid gjør det, så det kan være like greit. Jeg er med Eskil nå, og står bak kamera. Ok, så for dem som ikke har fått det med seg, jeg har fulltidsjobb nå. Det er i Oslo, og jeg skal kan bare flytte dit sånn veldig snart. Jeg har til og med skaffet leilighet og alt, så det er veldig nice. Det kommer sikkert en egen video på det som er sånn livsoppdateringsstive ting igjen. Men det jeg innså i hvert fall var at jeg har aldri egentlig laget en sånn faktisk vlogg her på Misunden. Jeg mener det nærmeste jeg har gjort er at jeg bare laget en video for noen år siden. Den kan sikkert poppe opp i hjørnet her en plass, som sikkert er den mest random videoen jeg har laget på den kanalen der. Ellers er det nærmest vi har gjort en vlogg, en del av Oculus-serien, en av mine forrige narrative serier. Det var kan å filme et vloggformat, men liksom det var ikke faktisk ekte. Og det her blir liksom siste gang jeg rekker å være på Misunden før jeg flytter, så jeg tenkte at jeg bare burde lage en vlogg når jeg er her. Jeg skal sikkert filme litt når jeg er med Eskil, filme litt når jeg er med pappa. Jeg skal besøke bestemor med en siste gang. Jeg filmet sikkert ikke det, men ja, jeg følte at det er rart at jeg ikke har filmet her før. Jeg mener, dere har sett pappa sikkert sånn en gang. Det var også i Oculus-serien. Ja, jeg vet ikke. Det er bare litt sånn kriminelt at jeg ikke har hatt en ekte vlogg her av alle plasser, siden det egentlig er en ganske stor del av livet mitt. Det er faren min alltid har bodd her, jeg har brukt å komme hit sånn vel og noe helg når jeg var mindre, men det har blitt sjeldnere og sjeldnere jo eldre jeg har blitt da. I neste scene så skal jeg vise meg som prøver noen av G-Fuel-smakene til Eskil, som ikke har smakt den selv. Det blir bare på en sånn mini-review. Jeg kan vise det i det klippet her. Ok, la oss se The Juice. Smaker den nå, bare tenk hva jeg synes jeg allerede ristet ut her. Ok, det smakte ikke sånn jeg forventet. Hva søren er det smaker det kokos i den? Nei, se. Jeg får sånn sjukt merkelig ettersmak. Jeg vet at jeg har smakt det før, men jeg liker ikke det. Det er noe litt bittert. Jeg vet ikke hva det er for noe. Jeg kjenner ikke på hva det er. Jeg synes ikke det er også godt. Ikke? Nei, jeg er glad for at jeg ikke kjøpte. Jeg bare hadde på følelsen at jeg ikke burde kjøpe den. Det er litt smak. Ja, det er kanskje sånn det blir vant til da, sånn som Tropical Rain. Ja. Jeg vet ikke, men det kan være at den blir bedre, men jeg hadde sånn følelse at jeg ikke burde kjøpe den her, og at jeg burde smake den først, jeg tror det. Greit, Nemesis Tea Flavor. Eskil tror å hype opp den her, så jeg antar at den burde være god. Den er det. Så ikke at det smaker sånn poseiste med sitron? Ja. Ok. Jeg tror ikke at jeg kommer til å like den like godt til det da, men kanskje bare litt pulveroffi, men det smaker egentlig ingenting. Er det ikke? Nei, jeg føler det kjennes bare ut som at du har helt bitte litt sånn sitrongreie oppi vatten, liksom. Eller det er greit da, men jeg synes ikke det smaker noe spesielt. Det er bare surt vatten. Vent da, jeg må ta på mer pulver, tror jeg. Ja, ok. Jeg synes ikke noe bedre heller, men kanskje jeg blander det feil. Ja, ok, der og der smaker det masse sterkere. Jeg synes ikke det er så godt. Ikke? Det er bare surt, og ikke på en ekkel måte heller, men bare på sånn veldig nøytral måte. Så jeg tror ikke at jeg kommer til å kjøpe den her. Okay. Jeg vet ikke beskrive den du da, jeg bare skjønner ikke helt hva det er meningen at han skal smake. Det er sitronis det, helt vanlig. Ja, eller det er litt godt da, på sånn limonademåte, men greit, jeg skal smake Tetris-smaken nå. Jeg er litt usikker på om jeg har smakt den før eller ikke, men jeg bare smaker den uansett. Det smaker bare litt sånn godteri, forskjellig godteri. Ja. Nå ja, her, ja, det her var definitivt den beste jeg har smakt i hvert fall. Faktisk? Det var dritgod egentlig. Det er litt rar ettersmak da, men ok, alle sammen, det er en ny dag. Jeg må acknowledge det på et punkt. Jeg har vært her siden onsdag nå. Jeg tror ikke jeg filmet noe på torsdag egentlig. Men jeg er ferdig på jobb nå. Jeg har skellet å gå litt ute. Vi kan bare prøve å gå litt rundt egentlig, på plasser som vi har brukt å oppholde tid på. Her på Misunden siden det siste gangen jeg er før jeg flyttet. Bare liksom se alle de viktige plassene på nytt igjen. Grunnen til at vi begynte å filme her, er egentlig bare fordi at jeg ble litt remindet til en viss grad. Nostalgisk. Dere vet sånn alle har sånn type nostalgisk cringe fra barndommen sin. Jeg og Eskil, vi brukte ofte å overnatte og sånt, ikke sant? Når jeg var yngre. Og så bare når vi var med da, med faren min, så bare for some reason så bestemte vi oss alltid sånn klokka 12 på natta for å bare liksom gå inn til sentrum og kjøpe godteri og sånn. Fordi det bare var en sånn kiosk ting som alltid brukte å være åpen på sånn en reasonable tid da, på døgnet. Sånn der en plass? Ja, jeg vet ikke, for du filmer opp dit. Ja. Ja, ok. Anyway, det var en gang vi gikk her. Vi kom opp Mortenbeien her da, så gikk vi dit, og vi var på vei fra huset til pappa, som er sånn der borte til sentrum. Og husker vi var små, vi hadde ryddet og lest om masse sånn random konspirasjonsbullshit på den tiden. Og jeg vet ikke om det bare var det som vekket det litt opp. Men så bare merket vi merket bare en sånn båt som sånn veldig consistently kjørte liksom nede ved havet. Ganske parallelt med måten vi gikk på. Og det var sånn jævla rødt
lys på han som bare så suspicious lys på at sniper sikta eller noe av den duren. Og vi bare så og bare fikk det i hodet vårt at han faktisk følte etter oss. Det høres ridiculous ut nå, men han bare veldig parallelt følte etter oss hele veien inn til sentrum, og randomly la i havn akkurat der også. Og det er sånn når jeg tenker tilbake på det nå, så er det sånn, selvfølgelig følte ikke den etter oss, men jeg husker at jeg bare sånn genuint bare redda det. Ble ikke du, Asken? Ja, det var ganske creepy. Jeg vet, men det er sånn kom han selvfølgelig gjorde ikke den. Anyway, vi er på vei til, det er mulig det er litt vind her, men det får dere bare tåle. Vi er på vei til ungdomsskole, ikke sant? Ja. Jeg gikk aldri der da, jeg bodde faktisk her på Misund. Ja, ok, så vi bodde på Eide først, som alle vet, ikke sant? Og så flyttet jeg egentlig til faren min og mora mi flyttet til Ålesund. Så jeg gikk vel her i noen måneder, og jeg skulle ha et år eldre med da, men jeg var masse med han på skolen og sånn. Det var en annen enda, fordi det er en annen når du er yngre. Men jeg var bare der i noen få måneder egentlig, før jeg flyttet til Ålesund, og så har jeg bare bodd der helt siden da. Ja, da gikk vel en del år før jeg begynte med YouTube og sånn da. Jeg har åpenbart holdt på siden jeg var veldig, veldig ung. Begynte i 2013, men det var litt 2008 eller 2009 jeg flyttet dit. Ok, vi er her. Det her er på Misund-skolen. Jo, husker det her. Det her bare er helt nytt da. Tydeligvis har man bare edda fylt av nye bygg og sånn siden sist vi var her, apparently. Vi bare encounterer et veldig merkelig fenomen her. For folk som ser på, skjønner dere hva søren? Ok, det ser enda med sketch ut på kamera. Altså, dere som ser på nå, skjønner dere hva som skjer? Fordi jeg sitter jo nok... Se her da, men du ser det speil nå. Ah, ok da, det bare blir revealet på kamera da. Det er litt creepy det. Ja, hva søren? Ser du fortsatt fenomenet nå? Hvis jeg syk. Okay, ja, du ser det bedre her fortsatt du også. Ok, for oss så er ikke det veldig apparent at det er et jævla speil der inne. Og sånn, jeg sto og stirret på deg så jævlig lenge, jeg var sånn... Clearly så ser vi speilbildet av oss selv somehow, men jeg bare sånn, ikke... Det bare står så der skal filme det gjennom her i stedet, bare begynne å snakke. Jeg klarer fortsatt ikke å comprehende hva søren som skjer, liksom. Fordi det der ser jeg bare sånn vegger eller noe inne for meg. Jeg vet ikke, det her er sikkert ikke verdt å ha med i videoen. Det er sikkert bare typen ting som fascinerer meg veldig dypt, og ikke egentlig noen andre, men jeg skjønner ikke hva som skjer. Dyskalkulien min blir triggered av det. Det er noe matteaktig hva som foregår. Så er det. Ok, det er Nico som redigerer. Jeg må bare gjøre det klart og tydelig at vi ser ikke etter et speil der inne, ok? Sånn dere ikke tror vi er alt for retard der. Jeg må bare gjøre det klart og tydelig at for oss, vi ser oss selv gjennom vinduet inne i rommet et sted, men vi ser ikke at det faktisk er et speil der inne. Så det så bare veldig, veldig merkelig og fascinerende ut in real life for oss. Men gjennom kamera så ser man tydeligvis veldig klart og tydelig at det faktisk er et speil der inne, da, hva som egentlig foregår. Så det ser ikke kult ut eller mystisk ut for dere, men det gjør det for oss. Ok, så vi bare tenkte å ta her nå når vi faktisk er her og er i lag i person og sånt. Jeg har nevnt det på stream og sånn, men vi har ikke liksom offisielt sagt det i en video eller noe. Men jeg og Eskil har jo en Minecraft Realm. Vi streamet litt der for, jeg vet ikke, sånn et år siden, 2. 3. Å, seriøst, har det gått så lang tid? Ja. Ok, vel, det er bare umulig. Vi tenkte i hvert fall å starte med det igjen. Ja, det blir jo basically som sesong 2. Jeg tenkte å lage en sånn type miniserie som bare rapper opp alt som har skjedd tidligere, både før vi begynte å streame på Realmen, og litt klipp fra streams og sånt. Jeg skal ta litt redigering, musikk, voiceover, sånne type ting, bare for å kan rappe opp sesong 1, om du kan kalle det det. Men vi skal begynne å streame igjen der veldig snart nå. Nå er vi også åpne for å seere og sånt kan være med, noe som vi ikke var før. Sikkert noen av gamle folk er tilbake, men ikke alle. Vi har plass til 20 folk. Noe sånt? Sånn cirka. Vent, er det så mange? Ja. Er ikke det sånn 11? Ja, det bare skal være på samtidig, men du kan join uansett da. Men alle kan ikke være på samtidig, det er så problemet. Ja, ok, det kan være rundt 11 folk på samtidig da. Obviously bare folk som faktisk har tenkt å være aktive og delta på stream-events og sånt, som blir prioritert, og folk blir liksom... Du må, det med noen regler. Det er sant å være postet på Discord-serveren din. Ja, jeg regner med. Vi poster, bare bli med på serveren i hvert fall for å bli informert om det. Du må ha en mikrofon, så ikke høres retardet ut. Først og fremst. Du må være villig til å være med på events og hva det var mer sant å finne på. Pretty much. Du må være klar til, du er ikke tvunget til å bli med når vi skal streame, men det er bra om du kan få tid til å gjøre det da. Det blir vanligvis liksom på kvelden da, regner jeg med. Og igjen, det er ikke sånn et requirement at du må være med på absolutt alt her, men det er bare fint liksom. Sånn, vi har en finite mengde med plasser her, så vi vil ikke bare ta med hvem som helst heller. Og det var et pluss om du liksom faktisk er litt aktiv å se på sånn fra før, så vi vet litt hvem du er, men det blir et system på det. Bare være med på serveren min, link i beskrivelsen for å bli informert om det her. Er du fortsatt sulten? Vil du munche litt mer? Kan godt gjøre det. For at jeg vurderer kanskje en liten pølse eller noe nå. Ok,
Ok, det neste dagen nå er jeg med pappa her i stua. Vi sitter og ser på The Great Gatsby akkurat nå. Som dere kanskje har hørt på streamsene mine og sånt, så har jeg liste med filmer som vi prøver å komme gjennom i år. Fordi at jeg har sett overraskende lite kjente filmer egentlig i forhold til hvor filminteressert jeg er, og den her er på lista mi. Det er vanligvis det vi gjør egentlig når jeg er. Vi bare sitter og ser på filmer og serier og sånne type ting. Som for eksempel vi har sett gjennom hele The Walking Dead, for vi innså hvor dårlig det er. Og så har vi sett Breaking Bad, Better Call Saul, men nå rekker vi egentlig ikke å begynne på noen nye filmer før jeg flytter, så vi bare ser på litt forskjellige filmer fra filmlista mi og sånt. Så som sagt, The Great Gatsby i kveld. Dette er egentlig kvelden før jeg reiser. Og så skal vi lage litt pizza og sånt etterpå. Ok, jeg tror at vi runder av vloggen her. Jeg er i bilen med pappa nå, han kjører med på ferga, så det er egentlig rett før jeg fer. Veldig rart at jeg ikke skal tilbake på så lenge. Men vi sa at det er sikkert sånn 4 måneder til, hvis jeg kommer til sommer. Har jeg veldig dårlig tid å gå på ferga nå? Nei, ikke sånn veldig dårlig kanskje, men ja. 2 minutter står det til hun skal gå, så Ok. relativt. Har du noen siste tips eller noe til å by på egen hånd før jeg fer? Ta vare på selv, og husk å ringe far din. Jeg skal prøve å ringe relativt ofte i hvert fall. Ok, greit. Lykke til, Nico. Takk. Snakkes med telefonen. Skal gjøre det. Yes. Thank you.